kvinner som hadde sex med andre kvinner, hadde en unormalt stor klitoris. I 1844 ble bondeenken Simonette Wold fra Rødøy på Helgelandskysten anmeldt av sogneprest Kaspar Hansen. Han skrev i et brev til torenskriveren i Helgeland at Simonette i lengre tid hadde bedrevet en omgjengelse som imot naturen, sodomiteri, og senest med sin tjenestepike, Olava Nilsdatter. Sognepresten understreket også at både han og en av de tidligere sogneprestene i Rødøy ved flere anledninger hadde forsøkt å få Simonette til å slutte med dette, men til ingen nytte. Dette brevet var starten på en rettsprosess som skulle vare i flere år, og som til slutt endte i Høyesterett i 1847. Simonette ble tiltalt for omgjengelse mot naturen, sammen med tjenestepiken Olava. I løpet av rettsprosessen ble 17 vitner, de fleste fra lokalsamfunnet rundt Simonette, utspurt, og det kom frem at rykter om Simonettes seksuelle omgang med andre kvinner hadde gått i bygda i over 30 år. Enkelte vitner sa at de hadde hørt at Simonette ikke var skapt som andre kvinner, og med dette mente de antagelig at Simonette hadde tvetydige kjønnsorganer. Fra 1500-tallet og utover på 1800-tallet så var dette en utbredt antagelse at kvinner som hadde sex med andre kvinner hadde en unormalt stor klitoris som de kunne bruke til å penetrere andre kvinner med. Og ryktet om at Simonette ikke var skapt som andre kvinner ble tatt så alvorlig at hun faktisk ble undersøkt av distriktslegen. Og han konkluderte med at Simonettes kjønnsorganer var helt normale. Et annet rykte gikk ut på at Simonette var i besittelse av en løsfyr. I rettsmaterialet blir den beskrevet som en innretning som en mannlig kjønnsdel laget av silke eller fløyel. Og om dette var sant eller ikke, det får vi dessverre aldri svar på. I løpet av rettsprosessen ble en tredje kvinne også tiltalt. Hun het Birgitte, og hadde vært tjenestepike hos Simonette tidligere. Alle 3 kvinnene tilsto at de hadde hatt seksuell kontakt, men de nektet for at noen løsfyr hadde vært involvert. De sa at de kun hadde dasket flatkunt. Og daske flatkunt, det gikk ut på at de hadde ligget nakne oppå hverandre i sengen og gnidd underlivene mot hverandre. Olava og Birgitte var begge tydelige på at det alltid var Simonette som hadde ligget øverst, og at det var hun som hadde overtalt dem til å gjøre dette her. Og både Olava og Birgitte ser ut til å ha vært romantisk interessert i menn, men det samme kan ikke sies om Simonette. Flere vitner, inkludert Simonettes avdøde ektemann, ga uttrykk for at Simonette ikke hadde noen seksuell eller romantisk interesse for menn, men kun for kvinner. Da sognepresten ved en tidligere anledning hadde forsøkt å få Simonette til å ha seksuell omgang med mannen sin i stedet for med Olava, så hadde Simonette svart at man heller måtte ta livet av henne. Og saken mot disse 3 kvinnene endte i Høyesterett i 1847. Der ble Simonette dømt til 1 års tukthusarbeid, mens Olava og Birgitte fikk en langt mildere straff på 15 dagers fengsel. Simonette sonet straffen sin på Trondheim tukthus fra 1848 til 49. Da hun kom ut var hun 70 år gammel. Hun reiste deretter tilbake til gården sin på Rødøy, hvor hun bodde fram til 1873. Hun ble 94 år gammel.